er jo gavenes tid, og det er både hyggelig å gi og få gaver. Har du noensinne opplevd å få en gave fra noen som du ikke hadde en gave til? Ja, da kan gode råd være dyre, men i denne videoen viser jeg deg hvordan du ganske enkelt kan ta en ganske alminnelig spisebrikke og gjøre den om til en personlig gave.